Sitter du hjemme og kjeder deg litt om dagen og savner lesestoff fra biblioteket? Da kan jeg fortelle at med tjenesten Press Reader kan du få tilgang til over 7000 tidsskrifter og artikler fra hele verden rett hjem i stua di. Alt du trenger å være låner på et norsk bibliotek og tilgang til internett. Jeg tenkte nå jeg skulle vise dere hvordan man får tilgang gjennom Indre Østfold-bibliotekene. Det første du gjør å søke opp io.kommune.no. Da tas du til Indre Østfold kommunes hjemmesider. Og her skal du nå lete fram knappen innbyggertorg og bibliotek. Så finner du ditt nærmeste innbyggertorg og bibliotek og trykker på den knappen. Deretter finner du knappen søk etter bøker i vårt bibliotek og trykker på den. Da kommer du til vår katalog, og da trykker du på knappen nettversjonen, som tar deg til en side som ser sånn her ut. Her skal du kunne logge inn enten med lånenummeret ditt eller e-postadressa, i tillegg til din PIN-kode. Når du har logget inn, så vil du se at i menyen dukker opp en knapp som heter Press Reader. Trykker du på den, så tas du til Press Reader-tjenesten, hvor du nå får tilgang til over 7000 tidsskrifter og aviser fra hele verden.